Mitt navn er Monica Fundingsrud, jeg er prosjektleder, og med meg har jeg Marit Oppsal, som er avdelingssjef for akuttavdelingen på Blakstad sykehus. Vi skal snakke om et spennende innovasjonsprosjekt som heter Trygg Stafett. I 2021 så mottok vi midler fra Stimulab. Stimulab, det er et samarbeid mellom Digitaliseringsdirektoratet og DOGA, Design og Arkitektur Norge, som skal stimulere til offentlig innovasjon fra brukernes perspektiv. Målet i prosjektet, det er å finne løsninger som skaper trygge vekslinger for pasienter, pårørende og medarbeidere i akutt psykisk helsevern. Vi har tatt i bruk innsikt fra prosjektet Blakstad 2021, som inneholdt omfattende kartlegginger og intervjuer av pasienter, pårørende og medarbeidere. Vi har kartlagt hva som gir usammenhengende pasientforløp, kalt brudd i behandling. I tillegg har vi utviklet det som i tjenestedesign kalles for personas. Her har vi gruppert ulike fiktive pasienter ut fra deres behov. Innsiktsarbeidet har vært verdifulle verktøy inn i den første fasen av prosjektet. Vi har også gjennomført flere arbeidsmøter, hvor fokuset har vært blant annet hvor trykker skoen mest, og ønsket opplevelse for ulike pasientgrupper. Diagnosefasen den endte med valg av fokusområder. Vi har valgt å fokusere på vekslingene i mottaksfasen ved Blakstad sykehus, spesielt veien inn og veien ut. Og med rundt 2000 innleggelser årlig er det høyt tempo, noe som gjør at pasienter i mottaksfasen ofte kan oppleve flere brudd i behandling på kort tid i en svært sårbar fase i forløpet. Fokuset vil være på pasienter i faktoppfølging og eller de med hyppige innleggelser på Blakstad. Disse pasientene er ofte preget av høyt lidelsestrykk og har høy risiko for alvorlige konsekvenser dersom vi ikke klarer å følge dem opp godt nok. Vi skal bidra til et helhetlig perspektiv for pasienter, pårørende og for medarbeidere. Vi skal involvere pasient og pårørende gjennom de ulike fasene i større grad enn vi gjør i dag. Og vi ønsker å styrke tillit og teamfølelse mellom medarbeidere på tvers av roller og seksjoner. Etter sommeren så skal vi i gang med eksperimentering. Vi starter med det området vi har kalt de første timene på mottak. Bevisste valg og tilrettelagte systemer i disse første timene kan være avgjørende for et godt pasientforløp videre. Et viktig mål for oss med dette prosjektet er å kunne tilby hjelp til pasienter og deres pårørende som i større grad er tilpasset pasientenes egne behov. Takk for oss.